Hei, jeg heter Rasmus Benestad og er leder for Teknaklima. Og så er jeg klimaforsker ved Meteorologisk institutt. Og jeg har forsket på klima i 25 år. I løpet av den tiden har jeg av og til truffet noen som da ikke tror på det jeg gjør, eller som da avfeier da vitenskapen bak klimaendringene, eller de menneskeskapte klimaendringene. Og et av argumentene som jeg da har møtt, er jo da det at klimaet har alltid variert. Og det er sant. Men det betyr ikke at de klimaendringene vi nå ser, ikke er menneskeskapte. Men vi har sett tidligere så har da klimaet variert. Vi har hatt istider, mellomistider. Og det har alltid vært én eller flere fysiske årsaker bak disse variasjonene. Disse endringene skjer ikke av seg selv. Det er ikke noe magi. Det er alltid fysikk bak dette her. Universet følger fysikkens lover. Og når det gjelder istidene og mellomistidene, så har jordens bane rundt solen variert fordi at den blir påvirket av de andre planetene i solsystemet og tyngdekraften fra de spesielt de store planetene. Slik at jordens bane rundt solen er noen ganger mer ellipseformet og andre ganger mer sirkulær. Og så har aksen på jorden har endret vinkel, sånn at vinkelen varierer litt. Men i tillegg så har også aksen rotert litt også. Og disse har da en tidsskala på 100 000 år. 40.000 år og 20.000 år. Og disse er da en del av det som vi kaller for Milankovitsj-syklusene, som da forklarer da istidene og mellomistidene. I tillegg så har man da eller sett at solen har endret seg litt. Vi har solaktiviteten, men også vulkanutslipp. Og kontinentene på jorden har jo også beveget på seg også. Så disse tingene har vært med på å og påvirke klimaet før, og har skapt variasjoner eller endringer før. Og så har vi i tillegg til det at atmosfære og hav påvirker hverandre som en slags dans, da. Sånn som El Niño, eller det som kalles for El Niño Southern Oscillation. Så vi har noen naturlige, litt sånn spontane variasjoner. Men likevel så er det en fysikk i disse variasjonene også. I tillegg til at selvsagt til sesongvariasjoner og dag og natt, da. Men det som er greia, er at vi har aldri målt og observert atmosfæren slik vi gjør i dag. Så jordens klimasystem er under konstant overvåkning ved hjelp av satellitter. Men også når vi da vi har sonder, vi har termometre, vi har barometre. Alle fysiske forhold som kan påvirke jordens klima, blir målt, da. Og da kan vi avskrive noen av eller eliminere noen forklaringer, slik som solaktivitet. Fordi at vi måler også solen, og vi kan jo se at solaktiviteten er jo langsomt gått i kanskje litt motsatt retning. At det skulle kanskje blitt litt nedkjøling. Så det kan ikke forklare den globale oppvarmingen. Så vi sitter igjen med kun én forklaring, og det er en økt drivhusgass. En annen ting som er interessant, er at det at klima alltid har variert, tyder jo på at klimaet er veldig følsomt for endring i fysiske forhold. Og klimaet har en del iboende mekanismer som på en måte forsterker og gir en større respons enn det bare en sånn egen en fysisk årsak isolert ville hatt, da. Sånn at det at klimaet alltid har variert, er ikke noe motargument for at vi har en menneskeskapt oppvarming, men tyder heller på at klimaet er veldig følsomt for ulike fysiske påvirkninger, da, som en økt drivhuseffekt. Så jeg tenkte jeg så skulle dele en
dele en skjerm med dere som viser da en bok jeg har skrevet, 'Været, klima og jeg', og det forklarer i mer detaljer dette med hvordan klima fungerer, og prøver å legge frem den kunnskapen vi har om klima, og forklare de viktigste aspektene av klimasystemet, som da også tilsier at vi har en menneskeskapt global oppvarming. Takk skal dere ha.